Det er faen meg jævlig. Og så nå har han faen meg bare hatt Brandon Lutz som seg seng til 43 000 kroner. Seng? En seng. Åh, seng? En seng til 43 000. Hva, sånn king size? Nei, jeg tar faen meg, det er sånn jævlig svært. Det bør være king size. Hvis det er så dyrt. Oh my god! Du! Hva det er? Oh my god, du gjorde det med vilje. Hva? Hva var det? Det var en creeper inne i huset mitt. Åh, oh, nei. Jeg er inne i mine!